Välkomna till Bitcoin-föreläsning. Nyvika. I strålande höstväder, är sådant. Utan att ha så mycket att säga för föreläsningen akkurat, nu att den är digital. Det var ju så heldig att jag fick träffa flera veckor i Stavanger nu i förra veckan på Coconomics. Det var ju Tjeck festival. Jag ska säga lite om den idag. Och Tjeck att träffa och olika ansikt till ansikt. Jag minns jag om att digitala föreläsningar är kun det näst bästa. Det är ingenting som att mötas fysiskt ansikt till ansikt. Så det är något som jag tänker att man tänka lite grann till eventuellt nästa års kurs. Om det är möjligt att få till fysiska samlingar. Det har varit käckt i alla fall. Det blir inte i år eller i höst. Det blir det inte, men vi måste tänka lite på det till nästa gång. Ska jag få dela skärmen här. Vi får upp dagens presentation och idag är tema ekonomisk personal med annan system Bitcoin så globalt fenomen. Då må vänta till nästa föreläsning. Så gick ju fredagens föreläsning ut på grund av Coconomics och jag anbefaller dig att läsa Alex Gladstens artikel om petrodollarn. Det är ju oavsett inte bortkastat. Tanken var att Alex skulle vara gäst denna vecka. Det passade inte. Jag hoppas vi får det till nästa vecka. Så då får vi se. Och så prövar vi att få en gäst denna vecka också. Så långt har jag inte avtalat något, men ni får följa med så får vi se hur det blir. Jag må minna om spårundersökelsen, så om de säkert har allt, alla de som följer föreläsningen online har säkert svarat på den, men till de andra då, varför många som inte har svarat. Det är helt enkelt många på kursen som inte har hört något bra, som inte anar svarar när fristen för arbetskravet är ute. Då får vi ju sett hur många som är intresserade av att ta examen i kursen. Och arbetskravet ska levereras senast måndag 15 november, alltså upp till 14 dagar. Och jag har flyttat tidsfristen till klockan 13. För att få möjlighet till att gå igenom svaret samma dag. Då. Så då blir vi startar med den föreläsningen med att gå igenom svaret och bara för att minna om då. Kravet är att de levererar ett svar. Och hur står det där svaret är faktiskt helt utan betydning. De kan skriva namn och adress om de vill. Bara hej. Jag vill inte anbefala dem, men det är inget krav till det är inget krav antingen att de levererar ett annat skriftligt. För de egen del så vill jag vara luft och bruka lite tid på uppgåvan. De vill få liknande uppgåvor på examen. Dagens tema, ekonomisk personvärde. Och globalisering får vi utsätta till nästa gång. I alla fall har jag inte förberett något på det. Så får vi se hur mycket tid vi tränger på personvärdedelen. Men jag ska också säga lite om Coconomics-festivalen som var i förra vecka. Lite repetition och valutahandel. Och då en snar tur inom börs- och räkningstjänster, begreppsavklaring och ekonomisk personvärde för då är huvudsaken idag.
高校でもメイクし、トライをしてとしてもエガモルプランでしょ、ね、あのねはい、Sinoeg romanisju asjon. Men jeg har ikke fått anledning til det før nå, der jeg ble invitert til å snakke om bitcoin. Og i forbindelse med den vesle boken om bitcoin, altså en bokpresentasjon. Et merkelig navn, kanskje KKonomics, men også KK, du må tenke stor bokstav K her, det står for Kverulant-katedralen, og noe som drenger i gang for en 10-15 år siden, av knippe personer i Stavanger, de yngste og styrka, de yngste å etablere en diskusjons, en plass for diskusjon, åpne diskusjoner, fysisk. Og den plassen der var jo da, og den plattformen for så vidt, den kaller de da Kverulant-katedralen. Så det hele bakgrunnen og den som har gitt navnet til KKonomics. KKonomics var første gang organisert i 2017. Så årets festival var tenkt i rekke. De kaller seg jo Nordens morsomste økonomifestival, og det tror jeg de har, ja, de har ordet i behold, det er jeg ganske sikker på. Året, det er en slags blanding av konferanse og musikkfestival. Det er et rikholdig program, massevis av arrangementer, og du går fra plass til plass. Hvis du har festivalpass, så kan du få med deg alt du klarer. Og det er masse, mange interessante seminarer. Jeg skal nevne noen som har en viss relevans til faget vårt. Men altså, det var ganske mye omfattende. Det er økonomi som er sentralt i festivalen. Det heter økonomifestival. Men det er økonomi i vid betydning. Og det synes jeg kjekt med KKonomics er at mange foredrag i diskusjonen og presentasjonen, det er alternativ økonomisyn og alternativ kalla teorier om økonomi. Ikke bare om den mainstream økonomien som er så vant til. Den er der også, og som en slags konferanse i konferansen, eller en konferanse i festivalen, så er det jo en egen, altså en del av festivalen, en egen økonomikonferanse, så da der det er, kan man si, bare de tradisjonelle økonomene, altså det er sentralbanksjefen, det er de samfunnsøkonomene som de har lavet navn på, så går det igjen i media, altså det er jo den. Og personer fra akademia, professorer fra akademia, så er ofte å se i media også. Og det er bare en del av festivalen, og jeg litt, kanskje litt lite respekt, litt respektløst kanskje, men jeg synes jo den var den minst interessante av alt som foregikk der. Men det er min mening, mine observasjoner. Andre mener helt sikkert noe annet. Jeg ser at det kan være problem med lyden i dag. Jeg testet jo dette før jeg startet, så jeg... Du får se fra hvis dette her fortsetter, så får jeg heller koble ny opp. Det er viktig at lyden er god. Ellers overskrift på KKonomics i år var jo klima på denne festivalen og konferansen, så var det nesten alt annet. Men da med økonomi som undertone, så var det arrangementet som hadde en viss relevans til kurset vårt. Og jeg skal gå og gjøre noen fort refleksjoner over det jeg mener hadde relevans da. Det var jo disse fire arrangementene som jeg har nevnt her. Jeg hadde jo også, som jeg sa, en egen presentasjon av den vestlige Bitcoin-boken, men den trenger jeg jo ikke å
ta opp for dere, fordi dette kjenner jo vi alle sammen. Først da Stortinget og pengestellet, som det står. Utgangspunktet for arrangementet var paragraf 75c i grunnloven. Da står det: det hører til Stortinget å føre tilsyn med pengestellet i riket. Denne stammer fra grunnloven, den er fra, og denne paragrafen stammer fra 1814. Og spørsmålet på paneldiskusjonen var jo, har Stortinget gitt opp denne oppgaven? Kan det være ting som tyder på at Stortinget ikke bryr seg så mye om pengestellet, tror jeg heter. Og pengestellet, hvor er det? Det er jo, slik det var tenkt i 2014, så var det jo også sånn konkret. Det var jo å styre med pengene, rett og slett. Holde kontroll med pengebruken og det monetære. Hvordan føles så Stortinget opp da i dag? Altså, Norges Banks representantskap er da Stortinget sitt organ for å holde kontroll med Norges Bank. Vi hører litt om da organet, om jeg så vil, bortsett fra at de absolutt kom i søkelyset i forbindelse med tilsetting av ny sjef for oljefondet. Det ble jo masse bråk da Nicolai Tangen var tilsett, og bråket dreier seg om bindinger til tidligere jobben hans og tidligere fondet hans. Og da var det representantskapen som stilte en del spørsmål, og det var de som egentlig drev fram. Altså, til slutt ble avklaringen, og altså, til slutt ble resultatet med at Tangen på sett og vis måtte kvitte seg med, i hvert fall kvitte seg med innflytelsen over tidligere eiendommer. Det er fortsatt diskusjon om hvor absolutt det skiller er, men i hvert fall så var det mange runder, og det var representantskapen som stadig krevde klarhet i den saken. Representantskapen er en litt løgen, litt merkelig organisasjon. Andre organ som Stortinget er opprettet for å kontrollere ulike deler av sektorer, de har jo form av enten er i tilsyn, eller de kan være ombud. Men representantskapen er hverken tilsyn eller ombud, og er litt diffus i sin ordning. Og det kan også nå kanskje være en grunn til at det er litt uklart hvorvidt Stortinget følger opp denne paragrafen, den spesielle bestemmelsen med å føre tilsyn med pengestellet. Jeg lurer på om jeg skal koble ned og opp og prøve å se om det hjelper på. Det kunne se ut så det var feil mikrofoninngang, ja. Så da håper jeg at det ble bedre. Beklager det. Ja, nu är jag tillbaka. Och då
Var lyden bedre? Ja, det var bra. Ok, det var det første foredraget. Pengestelle og Stortinget. Den andre var et interessant både innlegg og paneldebatt med titelen Krypto og fintech som trussel for banker og sentralbank. Det var jo høyaktuelt. Vice sentralbanksjef Ida Volden Bakke, som også har vært spekulert en og en aktuell kandidat til sentralbanksjefen når den skal tilsettes neste år, altså når Øystein Olsen gir seg. Hun innleder først en 20 minutter tid, før det var en før paneldiskusjonen etterpå. Hennes innledning var så bra. Det var en klargjering av sentralbanken sine oppgaver, for så vidt, og bankvesenet sine oppgaver. Hun tok jo tak i en vanlig misforståelse som vi har brukt litt tid på. Og det er jo at det er bankene, det er de private bankene som lager pengene våre. Og det er ikke slik at innskott skaper lån. Det er faktisk omvendt. Det er lån som skaper innskott. Omvendt av det de fleste tror. Det var jo greit å høre det også fra vice sentralbanksjefen. De fleste vet jo nå at det er slik, men nyttig påminning uansett da. I panelet ellers så var administrerende direktør i Sandnes Sparebank, Trine Karin Stangeland, Tom Stovi, informasjonsdirektør i Finans Norge, og vår venn, prorektor, og admdir i Arkane Krypto, Torbjørn Bull Jensen. Det var mange interessante, flere interessante ting med den paneldebatten. En av de interessante tingene var jo at fintech knapt ble nevnt med et ord. Og fintech, altså finansteknologi, er jo, hvis vi skal si det litt, igjen litt respektløst, så er det sminke på grisen. Altså, det er finansnæringens eget forsøk på å baske seg opp, få et litt penere ansikt. Men egentlig mer akkurat det samme infrastruktur, samme underlag som tidligere. Vipps er jo et kjempegodt eksempel på vellykka fintech, må vi si, men med fintech på den måten at Vipps rokker ikke ved de store manglene i infrastruktur. Altså Vipps bygger bare opp på en gammel infrastruktur og gjør det enklere for folk, absolutt, men skyver egentlig problemet i, altså, de underliggende problemene er like store. Men altså, fintech var, Torbjørn nevnte så vidt fintech, og han sa det der med sminke på grisen, uten å si det så bastant. Han brukte litt andre ord, men det var det han sa egentlig innledningsvis, og så var det ikke mer snakk om det. Det var derimot en god del snakk om regulering, jeg stilte spørsmål om regulering, og når er det nok regulering? Og underforstått en regulering som ser ut til å ikke gi det resultatet som jeg ønsker. Og jeg stilte også spørsmål om vi var villige til å gi opp det økonomiske personvernet i jakten på nærmest 0% kriminalitet. Kunne vi ikke forvente helt klare svar på det, men Tom Stovi, han var inne på at for deres del så ønsker jo ikke de mer regulering, heller mindre, men han var opptatt av at det må være lik regulering. Og han var jo også opptatt av at bitcoin, kryptovaluta, DeFi, altså desentral finans, alle disse nykommerne måtte reguleres på samme måte som resten av finansverden. Så han vil ha mer regulering av den biten, og gjennom totalt sett litt mindre regulering. Vice sentralbanksjefen, hun kom inn på det der med økonomisk personvern, hun kommenterte da, og sa at det er et moment med
ved digitale sentralbankpenger som de diskuterer. Og digitale sentralbankpenger gir de mulighet til å i alle fall få bedre økonomisk personvern enn dagens kontopenger. Det var vel så langt hun ville gå. Og hun sa vel også at det ville bli vanskelig med full anonymitet, sikkert dagens kontanter gir oss. Og det er vel da inntrykket vi har hatt, og da vi har lest om digitale sentralbankpenger. Digitale sentralbankpenger ble også et sentralt tema i paneldiskusjonen. Og hele diskusjonen viste egentlig hvor vanskelig dette spørsmålet er for sentralbanken. På den ene siden så ønsker de å tilby digitale sentralbankpenger, og de ønsker egentlig at det da skal bli et aktuelt alternativ. Men på den andre siden så vil ikke at det skal bli for aktuelt og for måte fristende for folk flest, fordi da vil det kunne skape store utfordringer for bankvesenet. Så her har de en voldsomt vanskelig balansegang, og vår venn Torbjørns syn på dette, som han også var inne på i en tidligere paneldebatt, var jo at han, selv om han var ganske positiv til digitale sentralbankpenger, hadde jo egentlig vært lenge, så trodde han mindre og mindre på at det kom til å bli en realitet, nettopp på grunn av disse kjempestore innebygde dilemmaen som sentralbanken sitter med. Vice sentralbanksjefen sa jo også at dette vil være ganske mange år frem i tid, og hvis vi ser på tempo og hastigheten i kryptovaluta, så, går det, så er det jo klart at vi tenker at de kommer til å ta inn svingen på sentralbankene. Jeg tror ikke de har. De har ikke den tiden de tror de har, eller så de mener de trenger. Så det ser ikke voldsomt lyst ut for digitale sentralbankpenger akkurat nå. De kan selvsagt komme, men det er mange ting som gjør det vanskelig. Så var det en interessant bokpresentasjon og diskusjon, og det er jo boken John Maynard Keynes, De politiske konsekvensene, så nettet kommer ut, og så er skriven av Maria Berg Reinertsen. Jeg skal også håpe å få så gjest i kurset vårt. Og for å snakke om boken, og om Keynes og keynesianismen generelt, på en måte ikke direkte relatert til det vi snakker om, men likevel er det jo berøringspunkt. Vi har jo vært inne på skoler i økonomien, keynesianismen kontra den østerrikske skolen. Og hovedtema for dette arrangementet var jo hvor mye av Keynes teorier, og særlig den hovedteorien, er fortsatt relevant? Og svaret var vel at i store trekk er det jo keynesiansk politikk som blir ført på det økonomiske området. Både under finanskrisen og ikke minst nå under pandemien er det jo hovedteorien til Keynes, hvordan du skal møte økonomiske kriser. Det er jo nærmest Keynes oppskrift som har vært brukt. Selvsagt er Keynes teori på sett og vis forfinet og supplert med andre tanker og forslag, men hovedteorien består fortsatt. Maria Berg Reinersen var inne på, nei, det var vel, altså, den som også deltok i panelet, og så var en gjenganger på hele festivalen, var jo professor Kalle Moene. Han er jo helt sentral, en av de sentrale samfunnsøkonomene, professor på Universitetet i Oslo, og en svært synlig
økonom, han var vel inne på at Friedrich Hayek, som da representerte den østerrikske skolen, var den viktigaste kritikeren av Keynes i på 1930-tallet. Og Hayek, han stod jo for det motsatte synet av Keynes. Han mente at staten skulle la være å blande seg inn. Det var et poeng å la krisen gå sin gang. Og Kalle Moen har ment at her står at Maria Berg Reinersen som har sagt det, jeg vet ikke det samme da, men jeg tror det var Kalle Moen. Han mente at for det første så var det en politisk umulig et politisk umulig forslag på den tiden, og det ville ikke vært nok tålmodighet for å se om det ville virke, fordi det ville jo vært en metode som i hvert fall ville gjort det verre i starten, og så forhåpentligvis bedre etter hvert da. Men spørsmålet var jo da, hvor lang tid ville det gått før det ble bedre? Og ingen torde å la det bli enda verre enn det faktisk var og så ut til å kunne bli. Men Maria Berg Reinersen sa jo også noe interessant med at det egentlig ble ikke det først keynesiansk motkonjunkturpolitikk på 1930-tallet, ikke fullt ut. Først etter siste verdenskrig kom Keynes i full bruk, egentlig. Men da så skjedde etter Keynes sitt sentrale verk, General Theory of Unemployment, Interest, et eller annet. Ja. Det var jo at institusjonsbyggingen startet opp. Så det ble ikke ført praktisk Keynes-politikk, men en institusjonsbyggende politikk, en forberedelse til Keynesianismen, slik som vi kjenner. Det siste jeg vil nevne fra Kokonomics er Dagens Næringslivs finansredaksjon. Finansredaksjonen er, og det er jo både en redaksjon, men også navnet på en podcast, så det er en ha. Og de som styrer med den, det er Anita H.M. Snes, kommentator i DN. Det er Tor Christian Jensen, børskommentator. Og det er Terje Rikstad, som er finansredaktør. Jeg fikk ikke med hele arrangementet, men nok til at jeg fikk med den delen som handler om bitcoin og krypto. Det var den siste tredelen av diskusjonen der, eller podcasten der som handler om det. Og for deg og de som kjenner disse folket her, så er de vel ikke akkurat, de er ikke spesielt positive til bitcoin og kryptovaluta. Så det kom jo mange av de kjente, og jeg vil si ganske usaklige kommentarene om at bitcoin egentlig er verdt null. Og det eneste som holder kursen oppe er the even bigger fool syndromet. Altså det er alltid det finnes nok idioter i verden til at det er noen som går inn og er villig til å kjøpe bitcoin for den prisen du forlanger. Ja, det er en ganske fordummende forklaring og synspunkt. Så jeg tenker at de må komme litt mer intelligent motargument mot bitcoin. Og for all del, vi skal ønske kritikk av bitcoin og kryptovaluta velkommen, men vi må også kreve et minimum av kunnskap. Energibruken var selvsagt også et tema, den enorme energisløsingen, som de kaller det da. Da er det mange misforståelser og feilaktige påstander, men det er jo så. Jeg gikk frem og ga dem et eksemplar av den vesle bitcoin-boken, så får vi se om det får vel ikke noe særlig innvirkning
tenker jeg, men jeg tenker at det var det viktig å i hvert fall prøve å imøtegå en del av de håpløse påstandene. Ellers så ga jeg jo vekk bitcoin-bøker i stort mån da. Jeg ga også til oljefondsjefen Nikolai Tangen, får vi se om det gir seg utslag i at oljefondet kanskje går inn i bitcoin. Jeg tror kanskje ikke da, men ingen grunn til å ikke prøve. Og jeg ga også i bok til vice sentralbanksjefen. Så vi får se. Det er små drypp her og der. Kanskje det gir resultat. Oppsummeringen min, eller slags referat, da finner jeg på bloggen min. Vi må litt repetisjon av forrige vikas tema, og det var grunnleggende forex-definisjoner, forex, altså foreign exchange, valutaveksling. Den er ganske sentral. Hvordan jeg skal notere valutapar, det er altså et basispar, base, det er første del av valutaparet. Det er noteringsvalutaen, den som heter quote på finansspråket, så er andre del, det som følger etter skråstreken. Base og quote. Og vi må lese da sånn at du trenger visst mye av noteringsvalutaen for å kjøpe en enhet av basisvalutaen. Så hvis vi har uttrykket euro, USD, euro dollar et 1,14, så betyr det at du trenger 1,14 USD for å kjøpe 1 euro. Ja, vi hadde en diskusjon om hva som var hva, men da har vi slikket fast da. Om vi har en del hovedvalutapar som jeg kaller major pairs, eller bare majors, og det er selvsagt euro-USD, så er det mest brukte valutaparet, de to valutaene det er mest veksling i. Vi har USD, japanske yen, så også blant de store, sammenlignet britiske pund mot amerikanske dollar, og australske dollar mot amerikanske dollar. Amerikanske dollar er selvsagt fellesnevneren her, og som vi så på diverse grafer, har et enormt hegemoni i verdens valuta. Det er verdens reservevaluta, med de både pluss og minus de har. Dette skal vi også komme inn på når vi dekker for oss petrodollaren, og for så vidt dollaren sin utvikling etter 2. verdenskrig. Altså selv om det er to valuta, det må to valuta til for å danne et valutapar, så blir et valutapar sett på seg en enhet. Og i tillegg til, altså det er ikke major pairs, det er enten minor pairs eller minors, eller det kan også være exotics, så det er da ganske uvanlige valutapar. Og vi har et begrep som heter cross rate eller crosses, og det er valutapar som ikke inneholder USD. Og felles for cross rates eller crosses er jo at med en gang du kutter ut amerikanske dollar, så svekker det likviditeten i valutahandelen kraftig. Amerikanske dollar er det desidert mest likvide som finnes. Vi har en viktig begrep i bid og ask i en valutahandel, altså kjøp og salg, bud, tilbud. Bid er kjøpsida, og ask er salgsida eller tilbudsida. Bid etterspørsel, ask tilbud. Og vi ser her et eksempel på hvordan det blir notert hvor dette blir skrevet. Spread er et annet viktig begrep, og det er differensen mellom bid og ask.
Och den räknar vi i PIP, så heter price interest point, eller står för price interest point. Och den minsta enheten så är en valuta blir handlad i. Så regel 5 täljande siffror, alltså totalt 5 siffror utan att det blir sagt något om hur många före och efter komma. Men alltså totalt 5 siffror. Detta tillfälle, denna illustrationen här, så är den spredd på en pip. Vi har lång position och kort position. Lång, short. Lång, köp av ett finansiellt produkt. Short, sälj av ett finansiellt produkt. Enkelt sagt. Short, så har vi också den varianten så heter shorting, alltså kommer att stå i ordboken stutsalg. Det var ju fantastiskt då, stutsalg. Jag har varit som lust att bruka det, men den når väl inte så långt ut, jag redde. Kanske oss i detta kurs och inte särskilt längre. Så kommer på börsen och spör efter stutsalg, så tror jag det ser lite märkligt på dig. Det är alltså och sälja för du köper. Och rent tekniskt så går det ut på att du måste lägga. Det är aktie, först och främst aktier vi snackar om här. Det kan vara valuta också. Men i shorting av aktier då. Så lägger du aktien du vill sälja. Och så ingår du en kontrakt om att köpa det på ett senare tidspunkt. Och du säljer det då i där du lägger det från en land. Och hvis kursen går ner slik som du har vedda på, så tjener du på det. Och hvis kursen går upp, så taper du på det. Den du lägger aktien och den ska ju också i tillägg till att ha uppgör på uppgörstidspunktet, ska ju ha viss betalning. Den ska ha en lägeintäkt för att du får lägga aktien, alltså du får sälja det då för du köper det. En lång position. La oss säga att du köper bitcoin på kurs $50,000. La oss säga att du, ja, så är det maximala tapet du kan få är ju $50,000. Bitcoin kan gå till noll och du tappar allt. Hvis du däremot satsar på att bitcoin ska gå mot noll, och företag en ett stutsalg, ska vi säga, en shorting av bitcoin, så är det faktiskt ingen gräns för hur mycket du kan tappa. På samma sätt uppsida är definierat, den är lika stor som så tappar i en lång position, alltså du kan maximalt den maximala vinsten din är att bitcoin går i noll. Och hvis du då har, hvis du då har en avtal där du säljer för 50,000, så har du maximalt $50,000 i vinst. Men tapet ditt är, har ingen gräns uppåt. Bitcoin kan ju stiga till uante höjder och du riskerar ett enormt tap. I praxis så vill det ligga inne någon spärre här, till att inte börsen du har handlat på ska bli sittande att med ett urealiserat tapp. Alltså att du inte kan göra upp för dig. Så du må ju, för att ta ett säkerhetsmål, så må du först betala in en, på mått en garanti. Vill börsen inte tappa på detta. Lott. Standardisert handelsegning. Bull market, bear market är helt centrala begrepp och det så vi vill se ofta i varje fall i finansmedia. Dagens Näringsliv, Finansavisen, liknande, E24 snackar mycket om bull och bear. Bull, oxen, så bara bröjt iväg oavsett, inte rädd för något. Det är den optimistiska. Björn är absolut mer var, egentligen ganska rädd, så här är det pessimism ut och går.
akkurat nå er jo bitcoin litt I slik, skal vi si, stabilt sile jo kanskje litt negativt. Han har jo gått opp I over 60 000 dollar, men han heldte seg ganske mye I ro. Han heldte seg I ro på et høyt nivå, vil jeg si. Helt personlig så liker jeg da. Jeg blir litt redd når bitcoin-kursen øker fort. Jeg tykker ikke det noe godt tegn egentlig. Jeg liker bedre når det kjøler seg litt ned, og at det litt mer stabilt. Men det noe bare meg da. Børs og vekslingstjeneste. Vi teker den før vi teker et kvarters pause. En børs da en markedsplass for handel mellom individuelle personer. Fungerer som matchmakers, som det heter på engelsk, formidler kjøp og salg. Når du handler på en børs, så handler du ikke med eller mot børsen, du handler med noen andre. Så det bare en markedsplass, en formidler. Og den kan formidle både fiat-penger og kryptovaluta. Vi kan også ha rene kryptobørser, altså børser som kun veksler kryptovaluta. Det enklere reguleringsmessig, enklere regulering, så det finnes det en del slike børser også. Så har vi det vi kan kalle vekslingstjeneste. Da handler du egentlig med vekslingstjeneste og ikke med en annen person. Og det kan være på samme måte som børs, så kan det jo være veksling både med fiat og krypto. Og på samme måte som børsen så kan jo vekslingstjenester også tilby lagring og midlene, altså såkalt custodial, altså en oppbevaringsaktør. Og da vet de jo at regelen not your keys, not your coins gjelder. Vår venn Sturle, Sturle Sunde, som driver Bitmynt NO. Han jo et eksempel på en som driver en vekslingstjeneste, som ikke, og så veksler både fiat og kryptovaluta, men som ikke lagrer, ikke har oppbevaring av hverken fiat eller kryptovaluta. Det rent salg, og du får overført enten fiat eller kryptovaluta når du handler med Sturle. Finns det jo også rene kryptovekslingstjeneste. På samme måte som børsa, så slipper du unna en del reguleringsutfordringer. Finns det også selvsagt hybrider her, så henter element både fra børs og vekslingstjeneste. Local bitcoins vel egentlig mest å betrakte som en børs, en decentral børs, men samtidig så de ikke fullt ut desentraliserte, for de opererer jo, de driver jo I sentraltjenester, og de fungerer som sitt mellomledd på den måten at de de en slags oppgjørsdommer, altså det som heter escrow på engelsk. Det vil si at de ved hjelp av multisignaturer, så kan de sitte på deler av nøkkelen, slik at de kan ta stilling til om handelen korrekt eller ikke, og slik at de hindra svindel på den måten da. Hindra lureri. Da var klokka 2, og da tek vi en pause, og så begynner vi på at det 1:15.
Så begynner vi igjen. Der vi slapp I første time. Vi var ferdig med børs- og vekslingstjeneste. Forklaring på de ulike begreper. Og så skal vi bevege oss inn på økonomisk personvern. Så da et litt vitt begrep. Vi skal begynne ganske vitt, og så gå over til mer spesifikt og se på økonomisk personvern I bitcoin. Utgangspunktet vårt jo ganske klart. Vi har nevnt dette flere ganger. Vi beveger oss I stadig raskere takt mot 100% overvaket penger. Altså, bruk av kontopenger. Så da loggført og bankkarten, men også av kreditkortselskap og I stadig større grad av ulike tredjepartsaktører. Det ser ikke ut, så da uroer folk særlig, men jeg tenker at det en ganske dramatisk utvikling. Kontanter I ferd med å forsvinne. 1,6% av M1-pengemengden. Og datalet der blir redusert nærmest måned for måned. Og så kan du spørre, ja, det så farlig da? Og så har du da en ganske kjent påstand. Hvis du ikke har noe skjula, så har du ikke noe å være redd for. Hører du den relativt ofte, og det virker jo så, ja, det må jo være greit da. De fleste av oss har ikke noe skjula, så vi har vel ikke noe å være redd for da. Men så enkelt det vel ikke, sant? For implicit I det utsagene så det jo da at kun kriminelle trenger personvern, altså trenger økonomisk personvern. Og I tillegg så bryter det jo med den grunnleggende uskuldspresumpsjonen, den som sier at alle uskyldige inntil det motsette bevist. Her tjekker en nærmest det motsette standpunktet. Og argumenterer for overvaking. Fordi det kun da skal være farlig for kriminelle. Georg Apenes var tidligere direktør I datatilsynet. Han forklarte det på en ganske, han sa det på en ganske enkel og lettfattelig måte. De fleste av oss leser døren når vi går på toalettet, selv om vi ikke har noe å skjule. Og det dette som personvern, og det å ha et retten til privatliv, så helt sentralt, og det jo også en viktig del av menneskerettene. Så det grunnleggende behov og en grunnleggende krav vi har. Og jeg vil også si personvern viktig også I økonomisk sammenheng. Ikke bare på andre områder. Og kanskje det største problemet med et fullstendig overvaket samfunn og fullstendig overvaket penger at vi alle kan være helt sikre på hva som kan bli brukt mot oss. Verken nå, men kanskje enda mer I fremtiden. Vi vet jo ikke hva styresett vi har om 10, 20, 30, 40, 50 år. Ingen garanti for at vi har dagens demokratiske system her til lands og for så vidt andre land. Fordi dessverre så utviklingen slik at det blir stadig flere autoritære styre. Og mer enn halvparten av mennesker på jorda lever under autoritære styre.
her er autoritert då en skala ifrån, ska vi säga, mildare former för autoritärt styre, kanske vi kan då se på land så Ungarn, Polen, alltså begynnande, utvecklande i auktoritär riktning. Ti totalt övervaka och totalt auktoritära styre, så både så ja, Ryssland, Kina, Nordkorea, Kuba. Ja, det finns dessvärre ganska många exempel. Och betydning av ekonomisk personvärn. Vi såg ju tydligt i studentprotesterna i Hongkong hur farligt det kan bli med ett genodigitaliserat samfund. Studenter i Hongkong tordde inte då, hvis de skulle delta i demonstrationer, så tordde inte de att bruka studentkort i sina. Då visste de att de kom till att bli övervakad och avslörda. Den enaste säkra metoden de hade var att köpa enkeltbiljetter kontant på för T-bana och kollektiv. Det var fortsatt möjligt, är fortsatt möjligt i Hongkong, men hur länge är det då? Säkert inte så fortsatt länge. Personvärn i Bitcoin. Vi vet ju att Bitcoin inte är anonymt. Det blir av det påstått, men det är pseudonymt. Alltså skjult till viss grad, men inte fullständigt. Och det är möjligt att avslöra avsändare och mottagare själv om inte de är identifierade i systemet. Det är ingen ID, ingen KYC, alltså kundekontroll och kundeupplysningar när du tar i bruk Bitcoin. Du har lastat ner, enten du nu lastar ner Bitcoin-lommebok på mobilen, eller du lastar ner en fullnode, alltså hela blockchain-programvaran. Ingen identifiering nødvendig. Men det betyder likväl inte att det inte är möjligt att spora tillbaka till reella personer. Och det sker oftast med att spora tillbaka till IP-adresser med olika metoder. Och det är, själv om IP-adresser inte är en del av upplysningen i en bitcoin-transaktion. En slags fun fact här är ju att Satoshi Nakamoto oförståelig nog så optiken hen var av personvärn faktiskt hade möjligheten för att betala direkt till IP-adressen helt i starten av systemet. Det var ganska märkligt. För det var ganska klart för Satoshi Nakamoto att det var näppe var den bästa typen personvärn. Det var ju fort fjärnar då. Det ska sägas. Vi kan till en viss grad beskytta oss mot den typen sporing. Och den vanligaste metoden är ju att bruka Bitcoin genom en Tor-node. Alltså Tor, the Onion Router. En metoder så skjule IP-adresser var. Vi har trugat genom flera led och det blir vanskeligt, för att inte säga omöjligt, för andra att se vad är den upprinnliga upphavliga IP-adressen. Många Bitcoin-noder kommer ju färdig uppsett med Tor. Om du köper en färdig box så vill han ofta ha Tor-routing automatisk i uppsättet. Vi har denna modellen från Bitcoin White Paper. Den traditionella personvärnmodellen i dagens bank och finans. Där offentligheten inte har insyn i de bakomförliggande upplysningarna.
I Bitcoin er det jo annerledes. Her er alle transaksjoner synlige for offentligheten. Og det som er skjult er identiteten til de som bruker Bitcoin. Sporing av bitcoin-informasjon har vært big business da også. Store penger å hente for å drive i den bransjen. Blir også kallet blockchain forensic. Vi kjenner jo forensic begrepet fra politiet sin etterforskning. Kanskje koblet til like, kjemisk etterforsknings, kjemisk relatert etterforskning. Det er også teknisk etterforskning. Chainalysis er det mest kjente selskapet i, ikke det eneste, men det mest kjente i denne bransjen. De er ganske uglesett i bitcoin-miljøet. Ikke mange bitcoin-tilhengere er spesielt positive til Chainalysis. Og det er jo for så vidt gode grunner til det, fordi de leverer tjeneste til ja, mange stater, ikke minst autoritære og overvakende stater. Og de leverer også tjeneste til både private og offentlige selskap. Jeg vil tro, uten at jeg har dokumentasjon, men dette bare en synsing, antagelse, at for eksempel både Kripos i Ås, eller Økokrim Kripos, og Skatteetaten står på kundelista til Chainalysis. Jeg tror det ikke er lurt å anta det. Og de analyserer da Bitcoin blockchain og for så vidt andre blockchain også, men først og fremst Bitcoin blockchain, i og med at Bitcoin er den mest brukte kryptovalutaen. I tillegg til blokkjedeanalyser så benytter de seg av alle mulige metoder, alt de kan få til. Og for eksempel så har de jo selvsagt plassert ut bitcoin-noder, lytte-noder i bitcoin-nettverket for å prøve å spore hvor hen kommer transaksjonene ifra. Det er også avslørt at de har opprettet falske vekslingstjenester for å samle inn informasjon. Vi kan trygt gå ut for at de vil bruke alle metoder tilgjengelig for å prøve å få så mye informasjon ut av blockchain-verden som mulig. Det bør være utgangspunktet vårt. Det viktigste verktøyet for Chainalysis og alle andre selskap i den bransjen er det som heter heuristikka. Altså en heuristisk metode kan vi oversette med tommelfingerregler. Heuristiske metoder er vanlige i forskningsverden, overalt egentlig. Og altså tommelfinger, beste praksis, regler, alt dette, hva du vil. Heuristikk handler om tolking. Det er ikke harde fakta og konkrete bevis, men tolking og opplysninger. Og tolkingen er da mer eller mindre sannsynlig. På en slik måte at hvis dette her forekommer, så er det sannsynligvis slik. Sammenhengen er sannsynligvis slik. Det er den type regler de setter opp når de da vurderer blockchain og transaksjonene. Prøv å finne sammenhenger. Prøv å spore tilbake så langt som mulig. Prøv å samle transaksjoner og deler av transaksjonene, det heter clustering. Vi ser et eksempel på det her i figuren. Det er to spesielt viktige heuristikker i bitcoin-transaksjoner. Den ene er
samma input, alltså ägars samma input vill antyda ägarskap, alltså samma ägar, common input ownership. Hvis vi ser på figuren här, så ser vi att adresse 3 är brukt både i den första transaktionen och i den andra transaktionen. Då kan ett analyssällskap eller andra då anta med stor säkerhet att det är samma ägare som står bak transaktion 1 och transaktion 2. För då har du delt information mellan dig. Du har information som binder dig två transaktioner tillsammans. Och kanske den mest, det skulle kanske stiga i omvänt rekkefölje här, den kanske mest brukta och mest vanliga heuristiska metoden, det är den benytta växlingsadresser, så central information. Den vanligaste transaktionstypen är en eller flera input, alltså tidigare ubrukta transaktioner. Unspent transaction output blir input i där du företräcker en ny transaktion. Alltså en eller flera av dig och två output, alltså två utadresser. Där den ene av de två är växelpengar. Och växelpengarna kan ju då sporas och knyttas till ägaren, alltså knyttas till den som brukar bitcoin. Då är det nog ett par viktiga regler för att kunna fastslå det. Och det är ju en av det att växlingsadresser inte må ha varit brukt för. Eventuellt är det adresser som ägaren har från för. Det kan ju också vara tillfälle. Då kan du också fastslå ägarskapen ganska nöjaktigt. Och det må helst vara den enaste adressen i transaktionen som inte har varit brukt för. Då kan du ganska säkert fastslå att den ena adressen är växlingspengar och den tillhör då den som har utfört transaktionen. Här är ett exempel på en standard bitcoin-transaktion. Med en input och två output. Den ena av dessa utadressen är då sannsynligtvis växling till ägaren av input. Och för att avgöra för en av dessa så mest sannsynliga växlingsadresser så är det ju de reglerna om att det helst ska vara adresser som inte har brukt för. Eventuellt så är det känt adresser som du kan knyta till dina ägaren för tidigare analyser. Vi har ett annat exempel här på jag lät mig inte gå tillbaka så jag tror vi hade källor för det finns flera det finns massa information om detta, men den jag har brukt här på det exemplet så visar nog finner i på den medium länken här. Det är fyra medium artiklar, alltså del 1, 2, 3, 4 skrivna av folk i bak Bitcoin lommebok i Samurai. Samurai är ganska känd Bitcoin lommebok fokuserat på personvärn, en av de säkraste Bitcoin lommeböckerna. Mer än genomsnittlig optiken av personvärn. Här visar dig en transaktion så mest sannsynlig stammar från eller så är typisk för i enten i växlingstjänster
eller en såkalt mining pool, altså gravelaug, det var kanskje det vi oversetter det med. Fordi det da en, eller noen få input, og det mange output. Kan gjerne være mange flere enn dette her, men typisk at du da, for eksempel i vekstingstjenester, prøver å samle flere utbetalinger i en transaksjon for å spare gebyr, og det samme gjør jo mining pool. Når det foretekker utbetaling, det vil være dyrt å ta en og en transaksjon til hver deltaker i gravelauget. De prøver å samle så mange som mulig, og spare da gebyr, som sagt. Her har vi en annen situasjon med mange input og mange output. Kanskje det like mange input som det output. Da vil nok analyseselskapet mistenke at det en coinjoin, som det heter, som har foregått. Da vil si at du prøver å vaske vekk spor i til bitcoin dine ved å kjøre det gjennom en trikk i tjenester, så da ja, du rett og slett skjule spor, at sporet blir kuttet. Vi har gjenbruk av adresse. Det kan jo også være, som jeg nevnte, så kan jo det også være at vekslingsgebyret eventuelt blir sendt tilbake til den samme adressen, eller i adressen jeg er for. Et viktig råd i bruk av bitcoin og andre kryptovaluta er jo at du helst skal lage en ny adresse for hver transaksjon, ikke gjenbruk av adresse, fordi da vil det være lekkasje i personopplysninger, og du vil gi fra deg mer informasjon enn du egentlig ønsker. Det er nok likevel mange som bruker adresse om igjen, enten at de ikke er klar over det, eller at det kan være praktisk. Men det er anbefalt å opprette en ny adresse for hver transaksjon. Runde beløp er også en, kan være en avslørende opplysning. Kan, vil ofte heuristisk sett tolkes i betaling til en spesiell, enten vare, betaling for vare og tjeneste, den runde beløpet, og resten er vekslepenger. Det var noen eksempel på kjente heuristikker i bruk i dag. Hvis de, hvis de er interessert i å lese mer om dette, så anbefaler jeg den Samurai-artikkelen som jeg lenker til. Og i hvert fall den første, i hvert fall den første innledningsartikkelen, så er også fin, så gir en forklaring på de tingene som har gått gjennom her. Det blir jo mer og mer detaljert etter hvert i de andre artiklene, men det er ganske opplysende. Vi har vært inne på noen tiltak for å få bedre personvern, bedre økonomisk personvern i bitcoin. Det ene var jo å bruke en, Tor-node, altså The Onion Router, for å skjule IP-adressen din. Ikke gjenbruk av adresse er jo et godt tips. Og så finnes det da, som jeg var inne på, ulike teknikker for å bryte vanlige heuristikker, altså bryte viskutspor, kutte egentlig lenke til, altså der heuristikkeren samler sammen og nøster seg tilbake i blokkje og samler mer og mer informasjon, så er det metoder for å kutte slike band. CoinJoin og CoinSwap. Litt ulike metoder for, så med tanke på å oppnå det samme da, og bryte
koblingen mellom ulike bitcoin-transaksjoner. Litt forenklet så kan vi si at CoinJoin er, la oss si at du ser på bitcoin som guldmynta, du hiver det opp i en smelter om, deler opp at guldklumpen i flere deler som representerer nye mynter, du lager nye mynter ut av gamle og deler ut på nytt, dermed har du vasket vekk gamle spor. CoinSwap, litt det samme, men her kan tenke oss at du kaster myntene opp i en hatt eller i skål, rister rundt og deler ut på nytt. Du får kanskje noen annen sin bitcoin. Du byter da bitcoin og skjuler slik sett spor fra de gamle bitcoin i. Du får jo like mye som du har puttet inn, men du får andre bitcoin. Det finnes flere lommebøker som kommer med slike metoder innebygd. Blant annet Samurai, som jeg var inne på, men også andre. Og jeg lurer på om det er Samurai som driver et tjeneste som heter Whirlpool. Så da er jeg... Ja, i tjeneste for å kjøre bitcoin din gjennom en slags blandemaskin og rense dem, for å se det på en litt enkel måte. Da. Det her Clark Moody's dashboard som jeg har vært inne på, det har en oversikt over tilgjengelige ressurser i den tjenesten. Og hvis du hører på podcasten Tales from the Crypt, TFTC og spesialsendingen Rabbit Hole Recap, altså Tales from the Crypt, TFTC, en podcast driven av Marty Bent og Matt Odell. Det er kanskje den kanskje den reneste bitcoin-podcasten som finnes, der er de garantert å ikke få noe, altså, kan vi si, det er en bitcoin av og for bitcoin-maksimalister. Den er interessant også for deg som da ikke nødvendigvis er bitcoin-maksimalist, altså en bitcoin-maksimalist er den som avviser alt annet enn bitcoin i kryptoverden. Men de er jo, har jo et svært tydelig standpunkt. De har også kjempegod innsikt i det de snakker om, så det er alltid interessant å høre på. Og de pleier jo dra gjennom en del sentrale metrisk informasjon, altså bitcoin-kurs og slike ting, men også da sentral informasjon om blant annet CoinJoin og den typen aktivitet. Ja, og så kommer det nå en svært viktig oppgradering av Bitcoin Core-programvaren. Det kommer nå i løpet av november, litt usikker på datoen. Den heter Taproot, på norsk pålerot. Hva er pålerot? Ja, hvis de har trekt opp en løvetann, så vet de hva er pålerot er. Eller en høymåle, enda verre. Ja. Hvorfor den heter det? Det er jeg ikke helt sikker på, men jeg heter i hvert fall Taproot. Og en av de viktige tingene så Taproot kommer med, det er et nytt system, ny metode for digitale signaturer. Så langt har digitale signaturer i Bitcoin basert seg på noe som heter ECDSA, som står for Elliptic Curve Digital Signature Algorithm. Altså digitale signaturer avledet av en punkt på en elliptisk kurve.
det vill säga offentlig privat nyckel är då den offentliga nyckeln är då avledd av ett av en slik kurve. I stan för den metoden så kommer han också till Schnorr-signatura. Så väl är upp att kalla ett en forskare som heter Klaus Peter Schnorr, tror jag. Hörs det som tysk ut, jag tror han är tysk. Det är en inte någon ny signaturmåte. Den kom för mer än ja, 20-30 år sedan, tror jag. Men den godaste Klaus Peter, han patenterade metoden. Slik sett så borde vi jo egentlig ikke hedre han med å kalle det Schnorr-signaturer. For programvarepatenter er en styggdom. Det er en uting, og i hvert fall i, når vi diskuterer åpen kjeldekode, så da er grunnlaget for all kryptovaluta, så liker vi ikke patenter. La det bare være sagt. Så vi skulle gjerne sitte og dra hva det kaller noe annet, men slik er det ikke. De blir heitende Schnorr-signaturer. Patentet gikk ut i 2008, og jeg tippet Satoshi Nakamoto helt klart var klar over denne signaturmetoden. Men sannsynligvis hadde kommet så langt med Bitcoin at det ble vanskelig å implementere de nye signaturene, selv om hen ganske sikkert så fordelen den brakte. Noe av det Schnorr-signaturer vil gi oss er bedre, åpne for bedre personvern. Så det er jo bra. Mange input kan ha en og samme digitale signatur, så den er også mye mer effektiv enn ECDSA. Den åpner for avsetninger til Lightning Network, altså når vi skal bruke Lightning, dette nye betalingslaget som da ligger utenfor eller oppå Bitcoin-blockchain, så må du først låse fast, altså du må lage et depositum rett og slett, så du bruker å handle med. Helt til nå så har det vært tydelig på Bitcoin-blockchain hva som er lightning-avsetninger og hva som ikke er det. Det er forskjell i signaturen og i avtrykket, så å si. Med Schnorr så vil det være umulig å se om det er en lightning-transaksjon, altså noe som åpner for lightning-bruk, enten at du etablerer en kanal, en lightning-kanal, eller at du avslutter en kanal. Når vi skal bruke lightning, så er det alltid to bitcoin-transaksjoner involverte. Den første for å åpne kanalen, da må du sette til siden et visst bitcoin-beløp. Den andre når du lukker kanalen på et eller annet tidspunkt. Og da blir saldoen gjort opp på bitcoin-blockchain. Alltid to transaksjoner involvert. De blir skjulte nå, slik at de vil ikke være mulig å skilje dem fra andre transaksjoner på Bitcoin-blockchain. Noe som styrker personvernet. Ja, det var faktisk siste lysbildet, da, siste lysarket. Så da er vi jo ferdige litt før tiden i dag. Så jeg vet ikke om det er noen som har spørsmål til det, så er godt gjennom i dag. I så fall kan vi jo prøve å svare på det nå. Og så jobber jeg som sagt med å få en gjest denne veka og håper jeg klarer det. Og da kan det hende at det ikke blir på selve forelesingstidspunktet fredag, men kanskje på en annen dag, vi får se. Alt dette om jeg får tak i noen og når vedkommende har mulighet. Ja, jeg tror jeg avslutter delingen, og så kan du eventuelt stille spørsmål hvis de har noen spørsmål da. Og hvis ikke, så
säger vi bara tack för idag och snackast om inte för så senast fredag. Och då vill det vara Bitcoin i global i ett globalt perspektiv så blir huvudtema. Så tack för idag. Ställ gärna frågor om ni har frågor eller så säger vi bara stoppa mig bara här.